sagen wir dann? Alkoholfest, wie? Ja. Chills bis zum Alkohol. Brille, aber. Aber fein dich ein? Ja. Alles kann passieren, wenn man da ein ganz nicht lang zu sein. Thank you.
Thank you.
den gasskapiten med den turstarten på YouTube. Thank you.
Kanskje du ser det jo. Ja, da tror jeg man åpner det jo. Ja, men det er også åpner det. Jo da. Thank you.
Når jeg nå ser tilbake, var det mye jeg skulle gjort. Ting jeg ville si nei, men du vet. Under stjerne på himmelen har jeg fått mitt eget hjem. Selv når du dro bort for tidlig, finns du her allikevel. Under stjerne så bare ta det med deg, noen som har glemt igjen. Nå må ikke jeg vekk.